Jeg er i dag 39 år og begynte tidlig med rusmidler. Jeg var en 14-15 år og startet med å eksperimentere. Det som er litt spesielt, føler jeg selv i denne sammenhengen, det er jo det at jeg har hatt omsorgen for datteren min hele tiden. Sånn at jeg har jo hatt et barn som jeg vokste opp med en mor som har vært rusavhengig. I dag er jeg rusfri, går på metadon, har gjort det i 6 år. Og jeg er styreleder i Marborg, som er en brukerorganisasjon for LAR-brukere i Nord-Norge. Og det har på en måte vært min rehabiliteringsarena, det å kunne engasjere meg egentlig fra dag 1. Altså 14 dager etter jeg begynte med metadon, så startet også den muligheten med å engasjere meg i organisasjonen. Og det har nok vært en veldig, veldig viktig faktor til at i hvert fall mitt rehabiliteringsforløp har gått veldig bra. Det har gått veldig fint fra jeg startet opp metadon, men det har jo vært en lang vei før man kom dit. Det har vært en belastning på så mange måter, spesielt kanskje fordi at man har hatt familie og mennesker i livet mitt som har stått meg så nært, som har gjort det til at mitt misbruk har berørt så mange. Og det er vel kanskje den verste delen, sånn som jeg ser det i dag. At det er nesten sånn at jeg sitter i dag når man er rusfri og tenker, hvordan kan man ha latt det skje? Det blir nesten sånn at når jeg skal liksom gå gjennom min egen historie med å være en mor som har oppdratt et barn og hvor hun har bodd sammen med, så er det nesten som jeg tror at det nesten er like uvirkelig for meg som det er for folk flest når de tenker hvor gal kan man være liksom, som går rundt og er en heroinist og prøver å rettferdiggjøre det og samtidig skal oppdra et barn. Altså, hvor er fornuften her? Og det er like vanskelig for meg i dag å skjønne hvordan man kunne gjøre det. I kombinasjon med at jeg så at datteren min nå, hun var 14 år og nærmet seg 15 år, var inne i tenårene. Jeg hadde flere overdoser, ganske hyppige overdoser, over en kort tidsperiode. Og mange mislykket forsøk på å bli rusfri, det gjorde det nok til at den der maktesløsheten, den hjelpesløsheten, det der at jeg plutselig var nødt til å et måte forsone meg med, følte jeg. At det her får jeg ikke til. Det her blir livet mitt, det blir min bane, det her vil ta livet av meg til slutt. Eller så måtte jeg få det til. Så for meg så var det en indelig stor motivasjon. Et virkelig genuint ønske om å greie å bli rusfri. Og fortsette å få lov på en måte til å rydde litt opp i det jeg hadde forårsaket. Når muligheten kom for noen år siden om å begynne på metadon, så følte jeg at det var jeg bare nødt til å prøve. Og det ble min vei. Da begynte jeg plutselig å få ting til. I mitt tilfelle så ble det jo sånn at fordi at jeg skulle søke metadon, så var jeg nødt til å komme i kontakt med hjelpeapparatet. Og gjennom det møtet fortalte historien min. Kanskje det første jeg vil si, som bruker når man møter fagfolk, for meg så har det i hvert fall vært viktig at de utstråler det at de vet hva de snakker om. Det at de vet, uten å ha vært en rusavhengig selv, men at de vet om problematikken. At de skjønner hva det innebærer. Det å møte brukere med kompetanse om sykdommen avhengighet. At man skjønner hva som er i sving. Det tror jeg er en forutsetning i bånd. Og det at man er tydelig. At man er tydelig på i et møte med et menneske som har rusproblemer, hva ønsker man å få ut av samtalen? Hvorfor har vi det møtet her i dag? Det å snakke om forventningen til hva som skal komme ut av det her,
tenker jeg viktig. Men nå det å være tydelig og ikke være vag. Hva ønsker du som hjelper å vite? Adressere litt. Hva er problemet her? I hvert fall være tydelig på hvilken informasjon er det man vil ha frem. Hva vil man skal komme ut av den informasjonen som kommer? Veldig avhengig av hvilken type møte det her er. Er det her et møte som brukere har tatt initiativ til? Er det et møte som hjelpeapparatet har invitert til? Hva er agendaen i utgangspunktet? Hvorfor har man det møtet? Det er å få i hvert fall klargjort det. Men jeg tror igjen at for å få til et godt møte, så må det være flere møter. Det er noe med at det må være en kontinuitet i det at hjelpeapparat og bruker møtes. Om ikke møtene er så alt for lang, så ofte. For det er klart at går det 2-3 måneder mellom hvert møte, så skal det mye til for å få til et godt møte. Hvis jeg kan si sånn, et godt første møte vil kanskje også være et avtalt andre møte. Altså det at en start på noen ting. Det at man skaper trygghet, bruker tid og krefter på å skape en relasjon mellom hjelper og bruker. Sånn at man på sikt kan gi rom for den ærligheten som kreves i både en erkjennelse, men også i et samarbeid mellom brukere og hjelpeapparat for å få til noen konkrete løsninger. Det er klart gode grunner for kartlegging. Det er et viktig verktøy, men man må bruke det med omhu. Og man må også fortelle bruker hva er det man kartlegger? Hva er det vi ønsker å kartlegge? Nei, altså skal man bruke type kartleggingsskjema, så må fagpersonen kunne spørsmålene. Man må kunne spørsmålene og ikke måtte bruke hverken PC eller ark eller å bruke det i en dialog, en samtale. Flette det inn i en samtale med bruker. Skal man gjøre en god kartlegging, så må nok det gjøres på et senere tidspunkt hvor bruker har allerede opprettet en god relasjon til den som skal utøve kartleggingen. Og man må være veldig tydelig og klar på hva som skal skje. Jeg tenker at det er viktig at vi snakker om rus, fordi at rus angår mange. Rusmidler bruker vel de aller fleste. I en eller annen grad. Det betyr også at veldig mange er i en situasjon hvor det også kan få noen konsekvenser på sikt. Det at vi som foreldre lærer oss å snakke med barna våre om rus, at vi som hjelpeapparat kan snakke med de klientene eller de personene vi møter om rus på en naturlig måte, at det ikke blir sånn at det blir nødt til å komme til det punktet at hvor liksom alt kollapser, og hvor det er åpenbart at her har folk et rusproblem. Man kan jo begynne å snakke om de her tingene på et langt tidligere stadie. I grupper som er soleklar, hvor man som hjelpeapparat burde snakke tidlig om rus, det er jo barn av rusavhengige som man møter, som i utgangspunktet ofte kanskje har snakket en del om rus, men som trenger å snakke med voksenpersoner om eget forhold til rusmidler. Bare fordi at de i utgangspunktet er i en sårbar gruppe. Muligheten til å ha et hjem, en trygg plass å bo. Det er helt klart en forutsetning for å greie å stå i det og stå i hverdagen, stå i alt det som man må gjøre. Det å ha noe man betegner og føler som et hjem, et trygt hjem, er kjempeviktig. Så er det jeg vil kalle for en meningsfull aktivitet.
da når jeg tenker meningsfull aktivitet, så tenker jeg alt fra det å faktisk gå på skole til å jobbe til å bare være, ha noen sånne planlagte dagaktiviteter som viktige. Alle de tingene der i hvert fall viktige å få hjelpeapparat og oppmuntre til å jobbe med. Jeg opplever jo også det at man i langt større grad må jobbe med pårørende. Det å lytte, hva det som viktig for den personen man har med å gjøre? Hva som viktig for denne brukeren? På en måte bli godt kjent med det og bruke det i det motivasjonsarbeidet. Altså, være med på å holde fokuset. Hjelpe brukeren i å være fokusert på det som skal skje. Og også være ærlig i forhold til at man går ikke rundt heller og supermotivert hele tiden. Det også en urealistisk tanke og en følelse å skal forvente å ha. Det vil forandre seg. Men det å hvertfall være med på å tydeliggjøre at man ikke bare en rusavhengig, at man et menneske på godt og ondt som alle andre. Det der at man noen sin venn, noen sin søster, noen sin sønn, noen sin datter, litt viktig for å liksom, at man som menneske skal se at livet mer enn bare rusen.